Vel møtt til kommunestyremøte. Da begynner vi som vi pleier, innslag fra vår flotte musikk- og kulturskole. I dag skal vi lytte til Chopin, Nocturne, opus 55, nummer 1 i F-moll. Og det er Shun Miao Hu som skal spille for oss, og han er elev i 9. klasse ved Ramstad skole. Velkommen hit til kommunestyresalen. Ta plass, og du har vært hos oss før. Da spilte du firehendig, og det tror jeg er cirka et år siden. Vær så god.
tusen, tusen hjertelig takk til deg, Jean Mio. Litt til ettertanke og refleksjon. Vi satt veldig stille og lyttet, og lykke til videre. Lykke til. Da tar vi opprop. Morten Skauge. Ole Kristian Udnes. Anne-Lene Hohjem har meldt forfall. Der møter Ebba Seine Gunnarsen. Siv Vikan. Bjørn Røtnes. Marie Barstad Sanner. Dag Egil Strømme. Asbjørn Nilsen. Frode Bostadløkken har meldt forfall. Der møter Mari Hjemdal. Mats Gramrygg. Toril Hotteggen. Morten Dahl Hansen. Håkon Kvenna Veum. Hilde Solberg Øyne. Siri Barstad Sanner. Odd Reidar Øye har meldt forfall. Der møter Gunnar Nordtømme, men har meldt at han dessverre blir bitte litt forsinket. Hilde Wald Urban har også meldt forfall. Der det permisjon, mammapermisjon. Sverre Bråten møter. Morten Larsen. Gisle Bjung. Susanne Kristiansen Nilsen. Liv Skrede. Maria Elia Otero. Terje Hegge. Da går vi over til Arbeiderpartiet. Kjell Mortmann Mo. Kari Seljelid. Lina Parvisian. Priya Prasat. Halvdan Skar. Gunnar Guskar. Katrine Schaffi. Marianne Ribe Moen. Odd-Willy Lørstad. Og Håkon Hamnes. Da går vi over til Venstre. Ole Andreas Lille Olsen. Tiril Eid Barland. Wenche Steen. Edvard Olai Brekke Wærland. Og Tiril Stillufdatter Karlsen. Fremskrittspartiet. Torbjørn Espelin. Ida Ome Pedersen. Wenche Margrethe Funderud Berg Olsen. Og Erik Tørrisen. Så har vi Miljøpartiet De Grønne, Nikki Skei. Signe Bakke Johansen meldt forfall. Der møter Liv Bagaronås. Og så har vi Ingar Sagedal Bie. Sosialistisk Venstreparti, Harald Sævareid. Skeida Sankterasj meldt forfall. Der møter Anne Bråten. Rødt, Bjørn Agnar Larsen. Kristelig Folkeparti, Astrid Therese Theisen meldt forfall. Der det Arnold Myklebuss som møter i stedet for. Og så har vi Kjell Ole Heggeland fra Pensionistpartiet. Da vi foreløpig 50. Det noen merknader til dagens innkalling? Hvis så ikke så møtet lovlig satt. Når det gjelder dagsorden, så vil jeg først si at det meldt inn to spørsmål, og vi skal også ha en orientering angående både fred, fredspriskonsert, og mye mer ved vår kultursjef, prosjektet PCSU. Men først spør jeg om det merknader til dagsorden. Hvis så ikke så godkjenner vi den. Og før vi tar spørsmålene, så det en glede å få ønske velkommen til vår kultursjef, Berit Ingerøen, som vil si litt mer om prosjektet PCSU. Ref invitasjon til også fredspriskonsert, og det veldig moro at Bærum kommune så aktivt klarer å involvere kommunens innbyggere, spesielt ungdom, når først vi har fredspriskonserten i vår kommune på Telenor Arena. Så vær så god. Takk, ordfører. Nobels fredspris verdens mest prestisjefylte pris. Og fredsprisvinneren feires hvert år i Oslo under prisutdelingsseremonien og fakkeltoget. Fredspriskonserten inviterer hele verden via TV og internett til å ta del i en storstilt og høylytt feiring av vinneren. Og den feiringen nå lagt til Bærum og Telenor Arena. I vår så innledde Bærum kommune et samarbeid med Warner Bros. Television, produsenten for fredspriskonserten, og Vårt Sandvik. Både produsent og oppdragsgiveren Nobelinstituttet ønsket å nå ut til et yngre publikum. Det faktum at denne begivenheten og denne feiringen skjer i Bærum, det utfordret oss, og det ga oss en mulighet. Hvordan kunne vi involvere våre innbyggere, spesielt barn og unge, og hvordan kunne vi legge til rette for et samarbeid mellom
konsertarrangør, næringsliv og andre, for sammen å skape stolthet og eierskap til denne feiringen av Nobels fredspris. Men kanskje aller viktigst, kunne dette gi en mulighet og anledning til et ekstra fokus på fredsbudskapet. Demokrati og ytringsfrihet som kjerneverdiene I Nobels fredspris. Og hvordan koble da vårt arbeid med inkludering og mobbing til dette gode fredsbudskapet? Ideer har blitt klekket ut I et tverrfaglig arbeid, og vi har så vidt begynt dette arbeidet. Dere skal nå få se og høre noe av det arbeidet som vi har gjort så langt, og dermed gjennom ulike kulturuttrykk har invitert til samarbeid og ulike prosjekter. Arbeidet har fått titelen «Peace is you», for som ungdommene vi har jobbet med sier, «Fred starter med deg og meg». I forbindelse med kunngjøringen av fredsprisvinneren så utlyste vi en konkurranse I fredsforedrag, et Google-race. Hvem kunne samle mest mulig informasjon om vinneren på begrenset tid og lage et foredrag? Mina, 13 år fra Skui skole, vant denne konkurransen. Og hun fikk lese inn tanker om fred I en kinoreklame, som nå vises I Sandvika kino. Hun får også ta med seg familien sin på konserten. Danske skafred. Delter og kramle, og kjoss og krige. Fred av lyder, lyd av glede, musikk, sagas, kikke, brått bomber. Fred samlet deg og meg, med hver enkelt. Fred deg. Og danserne som dere så på filmen, De kommer fra KGB Dans- og Ballettskole, og de har sammen med danseren Navid koreografert en dans som nå skal læres bort til ungdom I Bærum. Så følg med på TV-skjermen, eller se etter dem I salen den 11. desember på Telenor Arena. Fred fravær av fordommer, sier Marie på 17 år. På bildet her så ser dere den unge flyktningen og forfatteren Baragzai, tidligere elev på Sandvika videregående skole. Da han kom til Norge for 4 år siden så var han analfabet. Nå har han skrevet sin første roman. Han har med sin bok besøkt skoler I Bærum I regi av den kulturelle skolesekken. Og valgfaget innsats for andre også koblet til dette Peace is You-prosjektet. Og elever som har hatt valgfaget, de inviteres sammen med innføringsklassen til konserten. Kultur og kunst gir gode muligheter for samhandling og fellesskap. Og dere som har vært på Fornebu den siste uka har kanskje lagt merke til en ny kunstinstallasjon som satt opp I rundkjøringen utenfor Telenor Arena. Den laget I samarbeid med kunstnerne Lise Wulff og Vigdis Storsveen, flyktninger fra mottakene på Lysaker og Dikemark, og flyktninger via Røde Kors. Kunstverket har fått titelen «Hjem et fremmed sted». Peace is you music. Musikk- og kulturskolen har arrangert en egen Peace is You-konsert. Her ble Michael Jacksons Heal the World og en moderne og sår versjon av Glade Jul fremført for en fullsatt sal I kunnskapssenteret. Vaffel og falafel også et spennende samarbeidsprosjekt der musikere med ulike nasjonaliteter møtes og spiller sammen. Elever ved medier- og kommunikasjonslinjen på Sandvika videregående skole de har jobbet med et kampanjeprosjekt for Peace is You. De har laget et designprogram med filmer, logoer og ideer for bruk I sosiale medier. Og de presenterte sine elevarbeider denne uken, arbeid som går inn I skolens undervisningsopplegg
og som blir karaktersatt. Elevene har gitt oss mange gode ideer og innspill til hvordan prosjektet kan markedsføres videre. Og elevene mente at de hadde blitt mer bevisst gjennom dette arbeidet, og at fred handler om mer enn storpolitikk. Og lærerne, de mente at det hadde blitt litt fredeligere i klasserommet. Disse elevene jobber også med en fotoinstallasjon som skal brukes i forbindelse med fredspriskonserten. Og de får også være til stede under generalprøven, som til stor inspirasjon for videre arbeid innen mediefaget. Gjennom samarbeidet med Warner så tilbys Bærums innbyggere en rabattert billett. Bærumsbilletten, den høres kanskje litt dyrere ut, men den billigere enn de som ligger ellers på nettet. Så gå inn via vårt Sandvika sin nettside, sandvikaby.no. Peace is you. Det kan videreutvikles både i skolen og inn i idretten. Og Bærum Sportsklubb har konkrete planer med et utvekslingsprosjekt med Palestina. Så har dere kanskje fått med dere at det har landet en fredsdue i Sandvikselva. Den skal tennes på lørdag i forbindelse med julegrantenningen. Og den skal lyse opp sammen med vinter- og julebelysningen vår. Det skal ikke herske tvil om hva vi opptatt av i Bærum. Takk. Mange tusen takk til vår kultursjef. Jeg synes det var så fint at hele kommunestyret kunne få en informasjon om dette mangfoldet, og hvordan vi klarer, og da må jeg få lov til å bruke lederartiklen i Budstikka i dag, og gjøre dem til mine ord, når det globale blir lokalt. Og nettopp at vi arbeider på denne måten med ulike prosjekter, involverer mange, og får opp større kunnskap, innsikt, og ikke minst en debatt omkring fredsbudskapet, hvor viktig det er. Så tusen, tusen takk til Berit Inger Røn nok en gang. Og det er jo helt tidsaktuelle bilder, da, for det er jo ikke lenge siden denne fredsstuen kom. Og fredsstuen, den skal lyses opp nå når vi tenner julegranen her i Sandvika på lørdag. Så vel møtt alle sammen. Tusen takk igjen. Da går vi videre. Da det altså meldt inn to spørsmål. Det første spørsmålet, det Harald Sevareid. Det gjelder Israel, og det gjelder vårt kulturhus. Vær så god. Ja, takk, ordfører. Apropos fred. Fredag 11. og lørdag 12. november hadde den israelske dansegruppen Batseva forestilling i Bærum kulturhus. Dansegruppen Batseva finansieres av den israelske stat som et ledd i en omdømmekampanje for okkupasjonsmakten Israel. Situasjonen ordfører i de okkuperte områdene kritisk. Som en konsekvens av andre kriger i denne regionen situasjonen i denne folkerettsstridige okkupasjonen utenfor den offentlige dagsorden. Det liten grunn til å forvente at det har ført til færre brudd med folkeretten. Det palestinske sivilsamfunnet ber oss om å boykotte Batseva og andre kulturambassadører for staten Israel, inntil landet følger folkeretten og respekterer FNs resolusjoner. 20 år med dialog etter Oslo-avtalen har skamløst blitt brukt til å intensivere okkupasjonen og koloniseringen. Palestinerne ser nå på internasjonal boykott av Israel som den siste mulighet for å få Israel til å oppheve okkupasjonen og respektere palestinernes menneskerettigheter. Bærum kommune, som eier av Bærum kulturhus, har et ansvar for hvilken profil kulturhuset skal ha. Bærum kommune har et ansvar for å vise støtte eller ikke støtte til et okkupert folk. Det ordfører, en politisk handling å vise forestillinger fra israelske omdømmegrupper, og det ordfører, en politisk handling å ikke stille kulturhuset til rådighet for en okkupasjonsmakt. Det altså ikke mulig å unnlate å ta stilling til et slikt spørsmål. Ordfører, kommunestyret har jo
som vi har snakket om tidligere, vedtatt en årlig etikkdebatt. Jeg har vært med på to, og han sitter nå vel nå på tiende år i kommunestyret. Kanskje det kunne være en idé å sette av tid under en forhåpentligvis nær forestående etikkdebatt for å diskutere kommunens etiske ansvar i forhold til støtte til enkelte parter i krigssituasjoner. Mine spørsmål til ordfører vil da bli, vil ordføreren ta et initiativ til at kommunestyret kan ha en debatt rundt dette etiske perspektivet? 2. Kan ordføreren se det etiske dilemmaet det er å la en okkupasjonsmakt definert som folkerettsstridig av FN bruke kommunens praktbygg til omdømmebygging? Takk. Ordfører, boikott av Israel er ikke norsk politikk, og derfor heller ikke Bærums linje. Utestengelse av israelske kunstnere mener jeg ikke et konstruktivt bidrag til å løse konflikten i Midtøsten. Heller tvert imot. Det å kutte kultursamarbeidet med et folk er også å kutte dialogen med dem. Jeg slutter meg til den norske regjeringen og et bredt stortingsflertall i ønske om bred dialog og samarbeid med begge parter om politikk, om økonomi, menneskerettigheter og kultur. Og med dette som bakteppe så ønsker jeg å uttrykke full støtte og anerkjennelse til direktøren ved vårt kulturhus, som har fått dansekompaniet Batsheva, det er noe av det ypperste verden har i contemporary dance til Bærum kulturhus. Jeg har også lyst til å legge til, selv om ikke dette berører det prinsipielle, at det er Martha Graham som er the founding mother til Batsheva. Og Martha Graham, det er det ypperste norske dansere også, kan ta klasser under den paraplyen i innlandet og utlandet. Og når de legger merke til at dette er i vårt kulturhus, ja, så er det noe med å bli inspirert. Men de er på siden, for det prinsipielle her, det går på vår linje. Og jeg mener at dette spørsmålet hører hjemme på Stortinget, ikke i de over 400 kommunestyresaler i landet. Og jeg har også lyst til å si og legge til at hvis kunsten og kunstnere skal stå ansvarlig for landets politikk og politiske situasjoner, ja, da tror jeg at vi rører ved selve kjernen til kunstens eksistens, nemlig at den skal være autonom, den skal være fri, den er universell, den kan bygge broer på tvers av land. Og så til dette spørsmålet om etikk. Og da skal jeg være den første til å si at vi må bli flinkere til å ta de etiske debatter generelt her i denne kommunestyresal. Og når det skal skje hvert år, så vil jeg anbefale nå at vi lager oss en plan, en fireårig plan, det er kommunestyreperioden, og så setter vi av temaer hvert år, etikktemaer. Takk. Takk for det. Ønsker Sævareid et tilleggsspørsmål eller replikk, så har han anledning til det. Vær så god. Takk, ordfører. Selv skulle jeg også ønske at Stortinget tok stilling til såpass viktige spørsmål som krig og fred. Så langt, ordfører, så har vi sett at vi har intensivert økonomiske, tekniske samarbeid med Israel. Vi har tidligere eksportert tungtvann til Israel, så de kunne utvikle atomvåpen. Undertegnet er heller ikke uenig i at dialog er noe av det aller viktigste vi har. Men ordfører, det er slik nå at det er ikke en dialog, det er en monolog, og det er det som er det store dilemma i denne situasjonen. Når verden står med ryggen til og sier at «Nei, det er ikke mitt bord, dette får andre orden oppi», så skjer det ingenting. Og de som står med ryggen til og passer på at ikke det skjer noen ting, er medvirkende i en konflikt. Og det er det som er det store viktige. Vi må også i Bærum ta stilling fordi vi har et etisk ansvar. Takk. Takk for det. Da gir jeg ordet til ordføreren for et svar.
Jeg har jo registrert, og jeg ble litt nysgjerrig, hvorfor dette spørsmålet kom nå opp fra SV. Jeg ser at det en klar oppfordring fra Palestina-komiteen omkring dette spørsmålet om boykott av israelske, helt konkret her, Batsheva. Og det har også vært diskusjoner i andre kommunestyrer omkring boykott av varer og tjenester. Jeg har også lyst til å legge til denne dimensjonen om at for eksempel hva med Bolshoi-balletten, hva med andre land som har store kunstnere. Hvilken presedens skal dette skape? Det var interessant at vi hele kommunestyret så en liten foil fra vår kultursjef. Jeg la merke til at våre sportsklubber har inngått et samarbeid med Palestina. Det er nettopp denne dialogen å være rause og se begge sider. Takk for det. Da avslutter vi det spørsmålet, og så er det neste spørsmål. Det skal Nikki Skei stille fra Miljøpartiet. Og det har også noe med kultur å gjøre. Vær så god, Nikki Skei. Takk, ordfører. Ordfører, kulturlivet i Bærum er frodig og ikke minst allsidig. Fra korps, kor, dans til teater, visesang, rock and roll og klassisk musikk, som vi hver gang vi har kommunestyremøter begynner kvelden med. Og de unge og eldre kan ofte velge på øverste hylle når de søker kulturell utfoldelse i vår kommune. En av grunnsteinene er korbevegelsen, og ofte er den barn og unges første møter med organisert kulturarbeid. Det er anslagsvis 120 forskjellige kulturorganisasjoner i Bærum. Det sier mye om aktivitet, og det sier veldig mye om omfang. Mange av de, som kanskje burde være enda flere, er medlemmer i Bærums kulturråd. Ikke helt uventet så er Oslo en stor konkurrent til kulturaktivitetene i vår kommune. Jeg synes ikke det er alarmerende at vi ikke har flere museer, at vi har flere konserter, eller scenekunst, fordi at vi alle nytter godt av det utbudet og det tilbudet som finnes i hovedstaden. Jeg har ikke noe forklaringsproblem med det, tvert imot. I forslaget til handlingsplan som vi nå har behandlet i hovedutvalget og skal ha i kommunestyret i begynnelsen på desember, så står det: for å sikre kulturelt mangfold og aktivitet, så må gode møteplasser og arenaer for deltakelse og opplevelser sikres. Derfor så syns vi i De Grønne at det blir trist å lese at Bærum kommune er plassert på 118. plass i den landsomfattende Norsk kulturindeks. Den ble publisert den 2. november. Det mest oppsiktsvekkende i denne rapporten er særlig to ting som jeg har bemerket meg. Det er kulturskolen ligger på plass 376, og DKS, den kulturelle skolesekken, på plass 387 blant de over 400 kommuner som ordføreren nettopp nevnte. Derfor så blir da de to spørsmål til ordføreren. Med den ordføreren at dette er en tilfredsstillende utvikling for Bærum som kulturkommune, og spørsmål to er at hvilke tiltak mener ordføreren Bærum skal ta for å vise at kultur er en viktig del av Bærum-samfunnet fremover? Takk for det. Da vil ordføreren besvare spørsmålet. Ja, ordfører, det er litt fristende nå allerede si at nå hadde vi kultursjefen vår med en orientering, så hadde vi da kulturhuset vårt og innholdet, og nå dette spørsmålet. Tusen takk alle sammen, fordi det har gitt meg nå en mulighet til å snakke mer om vårt fantastiske kulturliv. La meg med en gang si at undersøkelsen ikke er representativ for vår utvikling av Bærum, tror jeg, som kulturkommune. Og det sier jo nettopp spørsmålstiller også. Jeg opplever at det er en honnør til mye av det arbeidet som gjøres. Men denne undersøkelsen er alt for kategorisk. Den viktigste årsaken til at vi ikke topper statistikken er at vi har veldig mange innbyggere. Ikke en by heller har vi med statlige institusjoner, altså vi er ikke det. Og så har vi en bevisst satsning også på områder som ikke tas med i denne statistikken. Fordi kulturindeksens måleparametre tar for seg kun noen områder og fellesnevnere som er valgt ut for å passe de fleste kommuner, både byer og småkommuner.
Og kommuner som har satsninger utenom disse parametrene, et høyt folketall, de vil altså ha problemer med å hevde seg. La meg ta et eksempel. Jeg synes det veldig beskrivende. At Træna med sine 465 innbyggere, og med én konsert i året, topper statistikken som beste konsertkommune, viser hvordan innbyggertallet slår ut til fordel for små kommuner. Statistikk må man være varsom med. Kulturliv i Bærum blomstrer som aldri før. Her er det plass til alle som vil ta fra den minste lille dansende snøfnugg til internasjonale ensembler. Og det som nettopp kjennetegner vårt kulturliv er jo dette mangfoldet. Og det er også kvaliteten. Og kommunen legger til rette å stimulere både da de profesjonelle utøverne og lokale amatører. Det værer seg da tilrettelegge med lokaler og tilskuddsmidler, for vi er en kunstkommune. Og så registrerer vi de mange kunst- og kulturklyngene som er i ferd med å utbre seg i Bærum. Fornebu, mer enn 1000 kunstnere. Så har vi Vøyenenga, mange billedkunstnere. Og ikke minst nå, i Helgerudgården, der var jeg på jeg kaller det bedriftsbesøk sist fredag, med internasjonale kunstnere med utstillinger i Europa, som nå holder til i vårt Sandvika. Altså i vårt Sandvika, dere skjønner hva jeg mener. La meg fortsette med noen andre eksempler som ikke kommer frem i undersøkelsen. Vi har byfesten med mange tusen aktører i sving. Vi har bakgården som har befestet seg som en viktig uformell scene og møteplass, der lokale musikere får vise seg frem for et større publikum. Vi har tanken, vi har musikkflekken, begrepet Sandvika-bølgen har oppstått og vokst her i Bærum, og består jo nettopp av unge talenter som gjør seg bemerket langt utover kommunens og landets grenser. Det er ungdom, som, eller voksne ungdom, som flyr litt mellom LA og tanken. Det forteller litt. La meg heller ikke glemme alle markeringene ute i lokalsamfunnene, Vøyendagene, Fornebudagen, Rykkendagene, Bærumsverk, og så videre, og så videre. Vi hadde Smågardistenes 100-årsjubileum, vi hadde Sandviken Mannskor, og jeg har faktisk selv vært 3 lørdager nå til stede i Bærum Kulturhus på grunn av ulike breddearrangementer på kultursiden. Bærum Barneteater har for lengst blitt voksen, de feirer 30-årsjubileum her for en tid tilbake. Og så har jeg lyst til å nevne alle kulturscenene våre, med Kulturhuset som storstuen. Og så fikk vi et nytt underhus i 2014. Men vi har Stabbe Kino, vi har Byscenen, vi har Kalkmølla, vi har Musikkflekken, og vi har også da Tanken da. Og så har vi bibliotekene våre, de må heller ikke glemmes. Der skjer det mye god kultur. Bærum kommunes gode tilskuddsordninger til det frivillige kulturlivet, det er langt bedre enn de fleste andre kommuner. Det kommer ikke med i denne kulturindeksen. Og Bærum kommune tildeler hele 6,7 millioner kroner årlig til barn, ungdom og voksenorganisasjoner innen det frivillige kulturlivet. Så vi snakker her om mer enn 100 ulike aktører. Og så har jeg lyst til å nevne Riksantikvarens rangering av kulturminneforvaltningen. Der fikk Bærum toppskår i mulig motsetning til indeksens kategori museum, hvor Bærum på 205. plass. Og heller ikke alle våre små museer fanges opp i denne kulturindeksen. Heller ikke kommunens overføringer til Henny Onstad. Så med disse ord mener jeg at vi trygt kan kalle Bærum et kraftsenter for formidling og produksjon av kunst og kultur. Og så har jeg lyst til å si helt til slutt. Her er også rektor ved Musikk- og kulturskolen til stede, som nesten på hvert eneste kommunestyremøte. Vi har bestemt at Musikk- og kulturskolen ikke skal fange alle. For eksempel teater og dans. Hvorfor ikke det? Fordi vi har jo et mangfold av andre organisasjoner som tar vare på mange av de sjangrene. I en liten kommune så er det slik at musikk- og kulturskolen må ha alt dette inkorporert. Men heldigvis, vi er landets 5. største kommune. Da har vi et mangfold av ulike ildsjeler som bidrar. Tusen takk. Takk for det. Er Nicky Schei fornøyd med svaret, eller ønsker han et tilleggsspørsmål, så har han anledning til det. Vær så god. Tusen takk, ordfører. Jeg føler at det var litt sånn ledende å fornøyde dette her. Takk, ordfører, for en meget grundig redegjørelse. Det skal ordføreren ha. Men jeg savner fortsatt et svar på spørsmålet, og svaret på spørsmålet er vel at slik jeg oppfatter det,
så forteller ordfører med all riktighet og all tydelighet på hvor fantastisk vår kommune også er. Men jeg savner fortsatt svaret på spørsmålet. Ordfører fornøyd? Er det noen nye tiltak vi skal sette i bruk? Vi kan heller ta opp den diskusjonen når vi skal inn i budsjettbehandlingen den 7. desember, men jeg savner i hvert fall det. Takk. Ja. Takk for det. Da pådro deg en replikk fra ordføreren. Jeg hadde håpet med dette mangfoldige svaret at man oppfattet at stø og ansvarlig styring også innenfor kulturfeltet er veien videre, men med nytenkning og velkommen selvfølgelig. Men jeg synes at vi skal glede oss over alle de tusen små blomster og det profesjonelle livet vi har i Bærum. Takk. Takk for det. Da går vi til neste sak. Da begynner vi med å godkjenne protokollen. Sak 105. Det noen merknader til den? Det det ikke. Da godkjenner vi den slik den forelegger. Så har vi en reguleringssak i dag. Sak 106. Det jo ny Bekkestua barneskole og ungdomsskole, som ikke skal ligge akkurat på den samme tomten. Det en del meter mellom disse skolene. Innstillingen fra formannskapet, den finner vi på våre saksdokumenter. Da gir jeg ordet fritt. Mortmann Moe, Arbeiderpartiet, vær så god. Takk, ordfører. Det fortettes på Bekkestua. Vi blir flere, og det blir flere barn. Og de skal gå på skole, og de skal slippe å ha for lang skolevei. Og Arbeiderpartiet glad for en politikk hvor vi ser på de skolene vi har, og vurderer om vi kan utvide dem og utnytte kapasiteten bedre, slik at vi får utnyttet arealene våre på en så god måte som mulig. Og her på Bekkestua så vi så heldige at vi da har et friluftsområde i nærheten av skolen, som hvis vi ser dette i sammenheng med skolegården, så har vi et område som egner seg for dette. Arbeiderpartiet også opptatt av at vi skal se på de bygningene vi har, om vi kan bygge flere etasjer på dem, og skal vi bygge nytt, at vi fundamenterer dem slik at vi i fremtiden også kan bygge flere etasjer, eventuelt også utnytte byggene til flere formål, over tid eller samtidig. Og når dette sagt, så vi også opptatt av at barna skal trives når de utomhus. Og vi har merket oss at barnas representant i planutvalget har kommet med en god del betenkeligheter i forhold til det prosjektet vi nå ser frem foran oss. Kravene til uteareal 50 kvadratmeter på elevtall opp mot 375 når elevtallet overstiger det. Her vi nede i 10 kvadratmeter. Det klart det ganske dramatisk. Men når vi kjenner området rundt Bekkestua, så tror jeg likevel at dette blir en god skole å være på, og et riktig grep skolepolitisk når alle forhold skal veies opp mot hverandre. Og så synes jeg at barnas representants forslag om at kravet om sambruk og planlegging av det sammen med skoleutvalg, foreldrenes arbeidsutvalg og idretten skal følges opp, slik at vi faktisk ikke bare i planutvalget, men kanskje også her i kommunestyret får høre hvordan det går, og ta med oss den erfaringen når vi skal vurdere andre skolebygg i fremtiden. Så Arbeiderpartiet går inn for rådmannens innstilling. Takk. Takk for det. Da det varaordfører. –
Takk for det, ordfører. Jeg deler helt ut representanten Morten Malmos betraktninger når det gjelder skolekapasitet i Bærum og utviklingen her. Og denne reguleringsplanen en usedvanlig viktig reguleringsplan, fordi vi her skal ha på plass i realiteten to nye viktige skoler sentralt i Bærum. Og hvis vi ser på vårt handlingsprogram og det som vi skal behandle i kommunestyret i begynnelsen av desember, så jo handlingsprogrammet sterkt preget av investeringer på skolesektoren. Og det en fellesnevner som går igjen i de aller fleste investeringsprosjektene på vår skolesektor, og det at vi utvider nåværende skoler med flere parallelle klasser og så videre. Altså vi bygger ut nåværende skoler. Og det helt nødvendig, fordi vi får økende elevtall. Og plass eller arealer en knapphetsfaktor i Bærum, og det vil det fortsatt være i fremtiden også. Dette med barnas representant og innspillene derfra, det fungerer på en veldig god måte i planutvalget. Barnas representant kommer med konstruktive innspill, og så også i denne saken. Men her forholdet altså slik at her vi faktisk nødt til å gjøre et politisk valg. Vil vi ha mer utarealer, eller vil vi ha høyere skolekapasitet? Og valget i denne saken, det at i valget mellom utearealer og skolekapasitet, så må vi her velge skolekapasitet. Sånn arealsituasjonen på Vekstua. Så bare en liten detalj i reguleringsplanen. Det går på dette med ladepunkter på parkeringsplasser, som vi så vidt var inne på i formannskapet i går. Når det gjelder disse skolene på Vekstua, så skal ikke de ha sine egne parkeringsplasser. De skal bruke en allerede eksisterende offentlig parkeringsplass ved Nadderud Arena, altså den relativt nybygde, flotte håndballhallen som vi har på Nadderud. Når det gjelder dette med ladepunkter, så passet Lørstad i planutvalget at vi fikk inn det på disse handicapplassene som skal ligge umiddelbart i nærheten av skolebygningene. Men så legger vi også opp til å vurdere om vi skal da utstyre den offentlige parkeringsplassen med ladepunkter. Grunnen til at det ikke gjort noe bastant vedtak på det punktet, det at den parkeringsplassen ligger utenfor den reguleringsplan som vi her behandler. Og derfor så finner vi det riktig å gi rådmannen et oppdrag i å vurdere det spørsmålet nærmere som et ledd i kommunens parkeringspolitikk mer generelt. Takk. Takk for det. Da det ingen flere som har tegnet seg. Det har ikke kommet inn noen andre forslag. Og jeg tar dette som stilltiende tilslutning til samtlige punkter. Enstemmig. Neste sak sak 107. Felles 110-sentral mellom Oslo, Asker og Bærum. Dette en vertskommuneavtale. Og dette samarbeidet etableres da i henhold til kommunelovens paragraf 28.1b. Dette snakk om også en midlertidighet, skjønner jeg, på en cirka 5 år på Lysaker, hvis ikke jeg tar helt feil. Og det blitt meldt inn, habilitetsspørsmål, og dette jo helt forbilledlig, for her det Marianne Ribemoen og Erik Tørrisen. Det innkalt vara for begge, da de sitter i styret i Asker og Bærum Vannverk. Og derfor så kan jeg be representantene fra tre. Jeg helt sikker på at kommunestyret enig i denne vurderingen. Det kommunestyret som avgjør habilitetsspørsmål. Og her kommer både Petter Melsom og Elisabeth Nesset. Sånn skal det gjøres. Da vi 51 representanter. Det noen som ønsker å ta ordet i denne saken? Saken har vært i eierutvalget først. Og vi ser også at iverksettelse her, det skjer når Oslo og Asker har fattet tilsvarende vedtak. Jeg mener det ble sagt i formannskapet i går at Asker har fattet et vedtak. Ja. Da det ingen som har tegnet seg. Det betyr at jeg tar dette som stilltiende også tilslutning til samtlige punkter i innstillingen fra formannskapet. Enstemmig. Da må vi be representantene som faste komme tilbake i salen.
Takk skal du ha. Da går vi videre på sakskartet. Det sak 108. Det den første eierstrategien vi behandler her i kommunestyret. Det gjøres mye godt arbeid, og eiermelding og eierstrategier på tapetet. Og nå det altså Arba inkludering. Og Arba jo et selskap hvor ikke bare Bærum kommune har eierinteresser alene, men også Akershus fylkeskommune og Asker kommune. Vi har også fått en beretning her om en habilitet da Mari Hjemdal sitter i styret. Og det betyr at Elisabeth Dale også innkalt. Vær så god, tre inn. Kommunestyret gir sin tilslutning at Mari Hjemdal da erklæres inhabil da hun sitter som styremedlem. Vi blir invitert til å vedta eierstrategien. Og som sagt, her også gjelder det at våre andre partnere i Arba, eierne, skal også vedta tilsvarende. Jeg ordet fritt til saken. Først ut, Mortmann Mo, Arbeiderpartiet. Takk, ordfører. Arbeiderpartiet veldig stolt av at Bærum kommune har en så stor eierandel i en arbeidsmarkedsbedrift. Og legge til rette for at mennesker med til dels store yrkeshemninger kan få prøve ut sin arbeidsevne. Og kanskje til og med komme ut helt eller delvis i alminnelig arbeid, en viktig del av samfunnsoppdraget for oss som kommune, og en veldig viktig del av arbeidslivet, som vi sannsynligvis burde gjøre mye mer av enn vi gjør i dag. Det vel få kommuner i dette landet som har så mange bedrifter som har i lokaler som har universell utforming, men som har så få yrkeshemmede ansatt. Så her har vi et stort potensiale å spille opp til. Og derfor så det all grunn til å gratulere eierutvalget med at vi nå får en eierstrategi. Og her det mange gode bestemmelser. Gi mennesker med behov for tilrettelegging en mulighet til å få og beholde et arbeid i det ordinære arbeidslivet. Gi mennesker med ulike behov mulighet til å utvikle seg og vokse gjennom tilrettelagt arbeid ved å delta i produksjon av varer og tjenester. Tilby kurs og opplæring innen arbeidsinkludering. Så har jeg lyst til å knytte noen kommentarer til krav om resultat. Det slik at denne bedriften jo skal greie seg i konkurransen der ute i samfunnet. Men jeg veldig glad for at vi ikke setter krav til at bedriften skal gå med overskudd, og at vi som kommunestyre også vil se på dette i lange perspektiver, slik at vi ikke kjører denne bedriften alt for stramt. Og jeg også glad for bestemmelsen om at hvis den går med overskudd, så skal overskuddet pløyes tilbake i videreutvikling av bedriften. Jeg synes det siste ikke nødvendigvis skal være et krav for å videreutvikle bedriften, men at vi som kommune også skal sørge for at den får utvikle seg for gode betingelser for å utvikle seg. Jeg beklager at jeg gikk litt over tiden. Unnskyld. Takk for det. Da det Siv Wikan Høyre, leder av eierutvalget. Ordfører,
Ja, jeg får jo starte med å si takk til Arbeiderpartiet sin representant. Men det flere som skal ha takk, og det også rådmannen Stab, i forhold til den jobben som gjort i bakhånda. Det å samhandle med en fylkeskommune og en annen kommune i sånne strategier er ikke lett, men de kom i mål til slutt og har gjort en kjempeinnsats på det området. Når det sagt, så støtter jeg meg til det som allerede nevnt i forhold til viktigheten å ha en bedrift som Arba i Bærum kommune. De kan tilføre mye god kompetanse og en verdi innenfor akkurat sitt fagområde. Og vi har jo tidligere både i HP-sammenheng og annen sammenheng hatt unge jobb på agendaen som er en del av Arba og den fantastiske resultatene som de har på å få unge tilbake i arbeidslivet som har droppet ut. Det var bare et lite eksempel. Når det sagt i forhold til måltall, så hadde jeg bare lyst til å... Arba er jo et AS, så sånn sett er de jo underlagt aksjeloven i forhold til å drifte positivt, og det er jo også satt i... Men utover det så har man på en måte ikke noe annet krav enn at innholdet og det samfunnsmessige ansvaret er det som er primært det vi legger i Arba. Dette er den første i rekken av flere strategier som jeg regner med kommer som perler på en snor etter hvert. Den er underlagt eierskapsmeldingen som vi tidligere vedtok i år, ligger jo da som en overordnet føring for strategien, og så er det jo opp til ulike selskaper å vedta også selskapsstrategien. Så her skjer det veldig mye spennende arbeid på den siden her, og jeg gleder meg til fortsettelsen. Takk. Takk for det. Da går vi til votering. Vi er invitert altså til å vedta eierstrategien. Er det noen som motsetter seg den? Det er det ikke. Enstemmig tilslutning. Sak 109, midlertidige tidsdifferensierte bompengesatser som beredskapstiltak på dager med fare for høy luftforurensning. En interessant sak. Og nå får jeg det lille tipset at vi skal bare få inn Mari Hjemdal igjen. Og takk til Elisabeth Dahle. Da er vi fastrepresentantene på plass. Innstillingen fra formannskapet foreligger. Denne saken har også vært behandlet i MIK. Rådmannen la opp til to alternativer med tanke på hva vi ønsket å gjøre av tiltak i Bærumssnittet. Punkt nummer 1 handler nettopp om den støtten vi gir at Oslo benytter muligheten gjennom endring av forskrift til å øke satsene i sitt snitt. Mange har tegnet seg. Vi begynner. Førstemann ut er Marianne Ribemoen, Arbeiderpartiet. Ordfører. Forslaget gjelder innføring av tidsdifferensierte bompengetakster i Oslo-ringen på dager med høye nivåer av nitrogengass, det vi kaller NO2. Hensikten er å redusere luftforurensningen ved å begrense antall biler inn til Oslo. Det er jo bilene som skaper nitrogenforurensning, og det er særlig dieselbilene. Forslaget gjelder kun for dager med ekstrem forurensning. Det er således et strakstiltak for helsefarlig luft. Disse forholdene oppstår ikke hvert år. De siste 15 årene har det vært 7 perioder på mer enn 2 dager hvor luften har vært så dårlig kvalitet, altså at nivået av nitrogen i luften har oversteget grenseverdiene vi har. Men når disse dagene opptrer, er det svært alvorlig for veldig mange mennesker. I Oslo antar man kanskje 200 000 mennesker blir berørt. Og det er særlig folk med hjerte- og lungeproblemer, det er barn og det er eldre som blir utsatt for dette, og mange må holde seg innendørs på disse dagene. Når det oppstår helseskadelig luft, da mener jeg at menneskenes helse må prioriteres foran folks behov for å kjøre bil. Det burde etter mitt syn være en selvfølge, og det er også et etisk spørsmål. Menneskene er viktigere enn bilen. Bærum er en bilkommune med flest kjørte kilometer per innbygger av alle kommuner i landet. Det betyr at Bærums innbyggere også er medskyldige i utslipp og dårlig luftkvalitet.
Vi har et ansvar for å bidra til at færre kjører inn til Oslo på disse dagene, og på den måten være med å redusere forurensningsnivået i Oslo. Og Bærum sitter på virkemidler med Bærumsnittet i Oslo-regionen. Om vi innfører samme system som Oslo med å femdoble passeringsavgiften inn til byen, vil nedgangen i antall biler øke for 20% hvis det bare er Oslo-ringen, men vi får 25% færre biler hvis vi har Oslo pluss Bærumsringen til Oslo. Det er en ganske kraftig økning. Den forskjellen utgjør ca. 20 000 biler i døgnet. Jeg mener vi har et ansvar for at også Bærum bidrar til å mindre forurensning fra våre biler. Det finnes alternativer for de fleste til privatbil. Man kan reise kollektivt, man kan sykle hvis det ikke er for kaldt, man kan gå, eller man kan ha hjemmekontor. På de dagene hvor den dårlige luften inntrer og man får en femdobling av avgiften, hensikten er selvfølgelig å be folk tenke seg om å gjøre noe annet enn å kjøre bil. Men Oslo har innført at da skal det få gratis kollektivreise på disse dagene. Det mener jeg Bærum også bør gjøre. Og i tillegg må selvfølgelig Ruter og NSB sørge for økt kapasitet på systemene sine. Til slutt, Arbeiderpartiet vil stemme for rådmannens forslag 2B om at Bærum kan innføre midlertidige høye bompengesatser på dager med fare for høy luftforurensning. Takk. For det, da det Edvard Olai Brekke Værland Venstre. Deretter Torbjørn Espelin gjør seg klar. Takk, ordfører. Når det fare for at liv kan gå tapt, vi i Venstre veldig villige til å gå langt. Vi ser at vi i ferd med å danne oss en løsning i de dagene hvor vi gått over streken og kommet inn i en krise. Vi håper at vi kommer andre tiltak som gjør at vi ikke når dit, at vi ikke kommer i situasjonen hvor vi kommer over 200 ppm. Vi ser i andre byer at man går til langt mer radikale tiltak, datorkjøring, kjøreforbud og lignende. Vi har heldigvis i gjennomsnitt god luft i vårt område. Det er også slik at retten til liv kommer før mye, og den skal vi sikre. Det andre er retten til godt miljø. Den er grunnlovsfestet. Skal vi fortsette å bryte den? Takk. Torbjørn Espelin, deretter Dikke Skjær. Takk, ordfører. Fremskrittspartiet fremmer det samme forslaget her som vi gjorde i formannskap og i bistand omsorg, som realiteten at vi mener at man ikke støtter den muligheten til å øke bompengesatsene som det åpnes for her. Vi har hørt flere snakke om helseproblemene ved diverse forhold som kan inntreffe, og det ser Fremskrittspartiet også. Men det løser ikke problemet med at man øker bompengene fem ganger. Det blir dyrere, det helt riktig, det går noe ned. Men luftkvaliteten blir fortsatt ikke bra nok på disse dagene her. Så kan vi jo se at vi har vårt eget bomsnitt, og det er jo det som også diskusjonstema her, om vi skal kunne femdoble den også. Det er jo bare Bærum som har et ekstra bomsnitt. Så vi skal jo femdoble den også, men det er jo kanskje fordi innbyggere i Bærum har veldig mye bedre råd, så da må vi i hvert fall betale fem ganger der også, en gang til. Vi synes at dette er rett og slett problematisk å bare heve bomsatsene på denne måten her. Så ser vi på den bilparken vi har i dag. Vi får nye krav på alle biler. Utslippene blir vesentlig mindre hele tiden. Men hvis det er det som er utfordringen her, at det er luftkvaliteten på dieselbiler spesielt, og da bensin, så får vi jo heller da gå til det skrittet og si at de ikke har lov til å kjøre inn, hvis det er faktisk det som er realiteten. For nå lager vi nye regler, og så har vi biler som slipper ut så lite, som faktisk går på bensin og diesel, som har veldig små utslipp. Det ser vi som problematisk at vi støtter her. Og i forhold til at vi skal, vi regner ikke med å få flertall denne gangen heller, så vi kommer da til å støtte i hvert fall 2A og ikke 2B, for å si det sånn. Takk. For det, da det Nikke Skjær, Miljøpartiet De Grønne, og Sævarer SV gjør seg klar. Takk, ordfører. Dette som har blitt nevnt av representant
Wærland og representant Ribemoen. Et viktig tema. I diskusjonen som ble holdt i miljøutvalget, så gikk det veldig mye på en diskusjon mellom folks helse, etikk, moral og penger. Vi mener det helt åpenbart i De Grønne at en såpass defensiv holdning som at man skal evaluere luftkvalitet som livsfarlig, det skjønner egentlig alle og en hver. Derfor så mener vi at det en veldig merkelig holdning til å ha en evaluering. Vi vet hva det handler om, vi vet hva som kreves de få dagene hvor dette aktuelt. I tillegg det du slik at Akershus fylkesting har vedtatt at de faktiske dagene så skal man stille gratis kollektivtilbud, altså buss, til rådighet. Dette har et solid flertall i Akershus fylkesting vedtatt for å vise at vi også skal ha, om man kan bruke uttrykket, solidaritet med de som bor på grensen over Oslo og inne i byen. Derfor så kommer vi i De Grønne til å stemme for alternativ 2B, slik rådmannen har foreslått. Takk. For det, da det Sævareid, SV, deretter Morten Skauge, Høyre. Takk, ordfører. Det alltid interessant når frihetsbegrepet står oppe til debatt. Når min frihet til å sitte i en varm bil og høre på radio og slippe ut så mye avgasser jeg bare vil, når det står foran andre menneskers frihet til å puste, andre menneskers frihet til å leve, andre menneskers frihet til å slippe å bli lagt inn på sykehus med pusteproblemer. Dette ganske enkelt. At vi skal komme i en situasjon nå hvor vi skal avvente en evaluering av om det virker, og at luften blir bedre at vi kjører mindre bil, før vi gjør noe tilsvarende. Ordfører, dette virker på meg helt underlig. Selvfølgelig blir luften bedre når vi slipper ut mindre forurensning i den. Altså jeg føler nesten at jeg kommet i en amerikansk valgkamp hvor man diskuterer hvorvidt våpen farlig eller ikke. Vi kan jo ikke ha det sånn, ordfører, at friheten til å ødelegge andres liv viktigere enn friheten til å få lov å ha et godt liv, få lov å puste. Fordi at vi skal spare noen få kroner eller nedverdige oss til å gå inn på et kollektivt tilbud. Takk. Da det Morten Skauge, Høyre, deretter Morten Larsen, Høyre. Skauge først. Takk, ordfører. Nei, vi ikke i en amerikansk valgkamp. Vi i kommunestyret i Bærum, men vi skulle nesten tro vi var i en amerikansk valgkamp av og til når vi hører Harald Sævareid fra talerstolen. Hvis det sånn at folk bokstavlig talt dør av dårlig luftkvalitet i hovedstaden, da det jo helt opplagt hva man må gjøre. Da må man forby bilkjøring på de dagene. Det virkemidlet, det har Oslo kommune allerede fått. Det behandlet hovedutvalg MIK i februar, og vi avga en høringsuttalelse til Oslos initiativ for å få det virkemidlet. Og svaret vårt var ja, men vi sa også at men da må Ruter sørge for at det finnes alternativer for folk. At folk kan reise kollektivt, sånn at de kommer seg på jobb, selv om det blir forbudt å kjøre med dieselbiler i Oslo når luftkvaliteten så dårlig. Dette jo et forslag som handler om å øke på prisen. Og så har Oslo sagt at ja, det vil vi gjøre. Vi vil øke prisen til 160 kroner. Det kommer til å bety at for de bilistene hvor penger ikke betyr noe, eller hvor det en arbeidsgiver som betaler regningen, så kan man bruke bilen som før. Mens for de som ikke har økonomi til det, så må de finne andre alternativer. Det jo et forferdelig usosialt virkemiddel. Og det jo ikke sånn at det å øke bompengesatsene med ytterligere 80 kroner, eller hva det vil bli, forskjellen på liv og død for de som har astma i hovedstaden. For de som så plaget av luftkvaliteten i Oslo på dårlige dager, så det bare ett eneste virkemiddel som fungerer, og det at de som kjører de bilene som slipper ut NOx, setter den fra seg. Og det virkemiddelet har Oslo kommune allerede fått lov til å bruke. Og jeg synes at denne diskusjonen her en veldig merkelig diskusjon, for det
det forsøkes fremstilt som om de som mener at det å evaluere virkningen av dette tiltaket, de nærmest tillater at folk i hovedstaden skal få dø av dårlig luft, mens de andre de har mer høyverdige politiske mål. Og sånn er det jo virkelig ikke, men vi må jo lete etter politiske tiltak som faktisk virker, og ikke drive og stå og slå ut i løse luften og drive amerikansk valgkamp. Da det Morten Larsen Høyre, Sevareid og Ribe Moen som har tegnet seg. Takk, ordfører. Lokal luftforurensing i Oslo består jo hovedsak av NOx, men det er også andre ting som er litt av min kjepphest, og det er veistøv. Piggdekkene har jo fått mye av skylden for veistøvet, men jeg vil sette fingeren på saltbruken. Hvis Oslo kommune virkelig ønsker å gjøre luften bedre, så bør de gjøre noe med saltbruken. Det er et faktum at 20% av veistøvet er salt, og salt er veldig farlig å ånde inn og få i lungene, særlig for folk med astma. Dessuten så løser saltet opp asfalt, som gjør at det blir enda mer veistøv. Når det gjelder forurensing, så er det lett å angripe bilene. Bilene bidrar med det aller meste, det er helt klart. Men hva gjør Oslo kommune med vedfyring og med skipstrafikk? Her er det mange ting å gripe fatt i, men skal de virkelig få gjort noe med miljøproblemene, så er altså saltbruken må ned. Takk. Var det Sevareid? SV, deretter Ribe Moen. Takk, ordfører. Jeg er helt enig med representanten Larsen her at vi må gjøre noe med saltbruken i Oslo. Men ordfører, vi kan jo for så vidt, hvis vi skal ta på spanderhatten, starte med å redusere saltbruken i Bærum, så har vi i hvert fall gått fram med et godt eksempel. Men ordfører, det jeg egentlig skulle si, det er det at det er alltid veldig morsomt å diskutere avgifter med Høyre. For når vi diskuterer bomavgifter, så er det hensynet og forskjellen mellom fattig og rik som er det viktigste. Det at det er usosialt å legge på avgifter, for da er det bare de rike som får lov å kjøre. Interessant da, ordfører, å legge merke til at det samme partiet i regjering da fjerner barnetillegg for uføretrygdede og gir en 500 000 kroner i skattelette til de rikeste. Hvis det er et eksempel på solidaritet og sosial adferd, så er jo det et interessant perspektiv. Men det som er det viktigste, og jeg er helt enig med representanten Skauge, selvfølgelig ville det beste vært å si det at på sånne dager hvor folk dør av luften, så bør det ikke være lov å kjøre bil, og på dager hvor folk bare blir lagt inn på intensivavdeling, så bør vi kanskje også vurdere stopp, men som et mulighet for å redusere, og for at kanskje en del av transporten i samfunnet likevel fungerer, selv om det kan være unødvendig, så er en begrensning av trafikken gjennom økonomiske virkemidler i særdeleshet viktig. Takk. Janne Ribe Moen, Arbeiderpartiet. Takk, ordfører. Saken dreier seg om hvordan vi kan redusere Saken dreier seg om hvordan vi kan redusere nitrogenutslippene og konsentrasjonen i Oslo av hensyn til syke, eldre og gamle mennesker. Vi har et moralsk ansvar for å ikke forurense mer enn vi behøver. Ved å femdoble bompengeavgiftene har trafikkøkonomer funnet ut at det vil virke såpass avskrekkende at mange velger av økonomiske grunner ikke å kjøre. Eller ren samvittighet. De tar signalet på alvor. Dette er for dyrt. Eller dette sier meg at nå skal jeg ikke kjøre. Når da Skauge i dag igjen, som i går i formannskapet, bruker argumentet at det er usolidarisk, for det er de som har dårlig råd som ikke har råd til å gjøre det, det blir helt feil for meg. Det betyr at hvis de virkelig vil, eller virkelig må, så har du muligheten til å kjøre i bomringen, men du må betale for det. Men de fleste vil, veldig mange vil la være. Og jeg får litt assosiasjonen til prinsippet «not in my backyard». Som gjelder, for eksempel i Bergen, hvor mange av oss har ikke i fjor vinter og vinteren før det sittet her hoderystende og tenkt, hvordan orker de å ha så høy grad av forurensning i Bergen? Hvorfor gjør de ikke noe med det? Hvorfor stopper de det ikke? Vel, nå har vi muligheten for å begrense bilkjøring fra Bærum inn til Oslo av hensyn til svake, syke og alle andre.
Og da må vi være villige til å gjøre det. Takk. Da det Morten Skauge, Høyre, deretter Ida Omme Pedersen, Fremskrittspartiet. Ja, takk, ordfører. Det var Sævereids snakk om barnetillegget som egentlig fikk meg til å tegne meg, for det har jo ingenting i denne debatten å gjøre, men det minnet meg jo på, siden vi var inne på rikspolitikk, at det var jo Stoltenberg-regjeringen som oppfordret alle til å kjøpe seg dieselbiler, fordi at de var jo mer miljøvennlige enn bensinbiler. Og jeg klarer nesten ikke å gå opp på talerstolen og gjenta det poenget, siden Sævereid så gjerne ville snakke om rikspolitikk. For øvrig, siden jeg står her, dette vedtaket i Oslo bystyre om at kollektivtrafikken skal være gratis de dagene man eventuelt tar i bruk dette virkemidlet, må jeg si jeg undrer meg litt over. For hva skal det løse? Jeg kjører jo kollektiv selv hver dag inn til Oslo, og det er jo kjempefint å få reise gratis med kollektivtrafikk, men det blir jo ikke noen større kapasitet på kollektivlinjene av at alle får lov å reise gratis. Jeg vil jo snarere tro tvert imot, for da blir det jo mindre inntekter til sporveien for å bygge ut kollektivtrafikken ytterligere. Så jeg ikke så sikker på at det var et veldig godt vedtak av Oslo bystyre. Ida Omme Pedersen, Fremskrittspartiet. Takk, ordfører. Nå det også riktig at fylkestinget i Akershus også sa at man skulle ha, vurdere å ha gratis kollektivtransport på de dagene med høy luftforurensning. Og der så var den store diskusjonen om alle de som da har månedskort, som med på å ta kollektiv og ha en god på en måte reisevane i utgangspunktet, de får ikke refundert sin billett den dagen, fordi de allerede har forskuddsbetalt gjennom månedskort. Bare sånn at man også klar over det. Men ordfører, jeg har lyst til å kommentere det at dette handler rett og slett om å få mer penger inn gjennom bompengene og inn til Oslopakke 3. For det jo da trafikken som kommer fra vest en eller annen sted og inn i Oslo, som må da femdoble i Bærumsnittet eventuelt, og også da på Skøyen. All internkjøring internt i Oslo blir jo ikke stoppet. Man kan ha så mange dieselbiler man bare vil, og kjøre rundt og rundt og rundt inne i Oslo, uten at noen stopper deg. Og for meg så blir det litt feil. Det blir litt feil at de som har bostadadresse i Asker og Bærum, eller rett på utsida av Skøyenbommeren, de må betale for å kjøre inn i Oslo. Alle de som bor på riktig sida av bomringen kan kjøre rundt og rundt og rundt, så mye de vil. Samtidig, ordfører, så har jeg også alltid lurt på det at dette skal da tre i kraft ved midnatt. Og jeg lurer da på hva som skjer med DFDS-båten som gikk fra København tidligere på dagen. Skal den da ikke komme inn om morgenen i Oslo? Skal den da legge til i Sverige, for eksempel? Det samme med Kiel-båten. Flere av de der båtene som da på tur inn, de regner også med forurense betydelig. De vil jo da komme inn i Oslo etter at man har sagt at det for høy forurenset luft. Så jeg vil gjerne si det, ordfører, at jeg tenker at man heller skal innrømme at det et ønske om høyere bompenger man ønsker å ha, i stedet for å skylde på at det bilen som problemet, og da Bærum sin befolkning sin bil. Takk. Kjell Bortmann Mo, Arbeiderpartiet. Takk, ordfører. Den saken vi diskuterer nå, dere, det dager hvor det ekstremt dårlig luft i Oslo by. Og de siste 15 årene så har det vært 7 slike tilfeller hvor det har vært 2 dager med så dårlig luft. Altså 14 dager av 5500 dager. Dette ikke en sak om å cash inn masse bompenger. Dette for å gi Oslo, og faktisk også oss, et virkemiddelapparat for å redusere luftforurensningen i Oslo by, slik at helseskadene for innbyggerne der blir så små som mulig. Jeg skulle ønske at folk stakk fingeren litt i bakken nå og gikk inn for forslag nummer 2B. Det opplagt. Altså enten det kommer båter eller ikke kommer båter, og enten man salter eller ikke salter, så en 25% reduksjon i biltrafikken inn til Oslo vil hjelpe. Takk.
Da det flere som tegner seg etter det siste eller under det siste innlegget. Jeg anbefaler nå at vi setter strek under Gisle Bjugens innlegg. Gisle Bjugen først, deretter Bjørn Røtnes. Takk, ordfører. Jeg oppfattet at Fremskrittspartiet tok opp sitt forslag fra formannskapet i går. Og prinsipielt så jeg enig om at Bærum bør ha en hånd på rattet i Bærum. Men det jo likevel sånn at vi har et felles veinett som går på tvers av kommune- og fylkesgrenser, og med konsekvenser utover Bærum. Og for å unngå at ulike kommuner setter hverandre patt i forhold til våre felles interesser, så er det fornuftig at vi har en overordnet myndighet som kan ivareta de miljømessige fellesinteressene vi faktisk har. Så jeg tenker at slik innstillingen foreligger fra formannskapet bør støttes. Og så kan det godt være at det finnes mange andre gode tiltak, men det er på en måte dette vi har til behandling i dag. Og så er det jo selvfølgelig for de som var medlemmer av MIK i forrige periode, veldig gledelig, for vi hadde jo en lang føljetong om disse målestasjonene i Bærum. De skal jo nå da være i orden og velfungerende, så det er veldig gledelig. Takk. Siste er et godt poeng. Det er strek satt, og det er Bjørn Røtnes Høyre som er siste inntegnede taler. Ordfører, denne debatten er litt sånn av typen vi må gjøre noe, dette er noe, vi gjør dette. Og det som jo skjer er at man trenger et sett med virkemidler for å redusere biltrafikken i perioder med høy luftforurensning. Og så velger man da et sett med virkemidler som er knyttet til økonomi, fordi det har man tilgjengelig. Mens det som jo egentlig hjelper er det Morten Skauge ga uttrykk for, nemlig at hvis det er så i forurensning at biltrafikken er skadelig, så bør man jo gjøre noe med biltrafikken totalt sett, og ikke bare velge det økonomiske virkemidlet. Mitt argument for å støtte innstillingen er jo egentlig at grunnen til at vi er involvert i dette spørsmålet, er jo ikke at Oslo for sin del ønsker å øke bompengene i Oslo på alle de som reiser inn, men fordi man i Bærum er så heldig å ha et bomsnitt til, så skal det da legges en ytterligere belastning på de som kommer vestfra, men de som kommer nordfra eller altså øst eller sør, de slipper da den belastningen. Så hvis på en måte hensikten hadde vært å gjøre trafikkavvisning, så ville jo det sannsynligvis være bedre å helle seksdoble avgiften enn femdoble avgiften og legge den på alle snittene. For det er jo ikke slik at de bilene som kommer vest fra forurenser mer enn de som kommer fra Lørenskog. Det er rett og slett en urimelighet, synes jeg, knyttet til at fordi det er satt opp en ekstra bom i Bærum, og de ikke har den yttre bommen på de andre delene av byen, så er det altså befolkningen i Vestra som skal betale ekstra for dette. Så min anbefaling ville være at hvis Oslo mener alvor, så burde det jo lagt seg på et høyere nivå, og gjennomgående hele veien, ikke bare for de som kommer fra vest. For øvrig så har jeg lyst til å si at denne debatten handler jo egentlig om flere ting. Den ene er jo hva gjør man for å avgrense miljøskadelig biltrafikk, og det andre er jo spørsmålet hvor moralske skal vi være, og si at bilistene vestfra de skal betale ekstra, mens de andre ikke skal gjøre det. Og jeg synes det på en måte bør være slik at den belastningen det åpenbart vil være for trafikantene må være jevnt fordelt helt uavhengig av hvilken bostedsadresse man har. Takk for det. Det var siste inntegnede taler. Da går vi til votering. Vi tar en punktvis votering i dag på disse tre punktene, og når det gjelder alternativ 2 A og B, så tar vi en alternativ votering. Punkt nummer 1. De som stemmer mot punkt nummer 1 viser det var stemme. Dere har, ja. Forslaget lyder fra formannskapet. Bærum kommune støtter ikke, og så videre. Så da er det Fremskrittspartiet som støtter sitt forslag med 4 stemmer. Innstillingen har fått flertall punkt 1. De som støtter innstillingen punkt 2 forholder seg i ro. De som støtter alternativ 2B viser det ved å stemme. Det forslaget har da fått 21, kan det stemme? Nei, 23? Nei, 21 stemmer. Ja. Slik at innstillingen, den bærer 30 stemmer, støtter den da. Så er det punkt 3. Er det noen som stemmer imot punkt 3? Det er det ikke, enstemmig. Takk for det. Da går vi videre til sak 110.
Det gjelder også forskrift, ny parkeringsforskrift om vilkårsparkering for allmennheten og håndheving av private parkeringsreguleringer. Den saken har også vært i MIK, og formannskapet har avgitt en innstilling i tre punkter. Det siste punktet er jo interessant her også da, med tanke på betalingsfritak for el- og hydrogenbiler på avgiftsbelagte kommunale parkeringsplasser. Bare for lov til å informere om, jeg er sikker på at kommunestyret fikk det med seg, denne begivenheten i går på Powerhouse Kjørbo, at det er opprettet hydrogenstasjon i Bærum. Det er en spennende utvikling nå. Vi ser på bilparken vår med el, hydrogen, miljøvennlig diesel og biodrivstoff fra VEAS. Da gir jeg ordet fritt. Det er Lille Olsen først, Venstre, deretter Sverre Bråten Høyre. Takk, ordfører. Venstre støtter innstillingen og skal si litt om det. Dette er et område som har sin årsak i noe som engasjerer. Vi har nettopp snakket om lokal og akutt forurensning i Oslo. Dette er en ny problemstilling med utgangspunkt i andre og kanskje større, men i hvert fall like alvorlige problemstillinger, nemlig klimautfordringene. Vi står overfor dramatiske endringer. Vi har allerede dramatiske endringer. I den næringen jeg arbeider, så har vekstsesongen i løpet av de siste 40 årene utvidet seg med 2 uker på landsgjennomsnitt. Og i Finnmark så har vekstsesongen nesten 1 måned lenger enn den var i 1970. Vi opplever at ugress sprer seg, og aggressive sopp, bakterier og skadedyr går stadig lenger nordover og stadig høyere. Vi opplever voldsommere vær, og vi opplever vanskeligere forhold. Men i Norge så er enda problemene små. Andre steder i verden så er de mye større. Vi må handle, og vi må handle nå. Vi må tenke globalt og handle lokalt. Og det er det vi gjør i Bærum. Det er derfor vi har hatt dette klimapanelet, som kommer med konkrete forslag på hva vi kan gjøre. Og en av de tingene som klimapanelet nettopp peker på, det er jo parkeringspolitikken. Klimapanelets ferske rapport foreslår under transport å doble parkeringsavgiftene på avgiftsparkering. Eksisterende kommunale P-plasser bør øke avgiftene til det dobbelte for å stimulere til miljømessig gode alternativer som gående, syklende og kollektivtransport. Videre så foreslår de at utslippsfrie biler eller hydrogen får halv pris. Rådmannen, eller vi, går enda lengre i dette forslaget ved å gjøre det gratis for elbiler i en periode, og det støtter vi. Vi tror det er viktig å påskynde en utvikling mot ny teknologi. Gråter jeg for min egen syke mor her? Tja, jeg har en stor dieselbil. Jeg kjører 30 000 kilometer i året. Jeg har hele Busker og Asker og Bærum som mitt arbeidsfelt, fra Aulandstunnelen til Drøbak. Og jeg ser frem til at vi får en ny teknologi, slik at også jeg kan gå over til en mer miljøvennlig bil. For øvrig så kan jeg fylle biodiesel på min bil, men det er jo ikke marked for enda, med de prisene som er nå. Takk. Skjønner, det er en stasjon i Holmen, på Holmen. Lille Olsen, nei, unnskyld. Sverre Bråten Høyre, deretter Marianne Ribemo. Vær så god, Sverre Bråten. Takk, ordfører. Ordfører, jeg har her noen kommentarer og innspill til rådmannens punkt 3 i innstillingen. I saken står at kommunen kan velge å innføre betalingsfritak for elbiler og hydrogenbiler på avgiftsbelagte kommunale parkeringsplasser. De nasjonale insentivordningene for å fremme elbiler hadde en klar tidshorisont
til 2017, hvor det eventuelt til det var 50 000 elbiler på veien. Nasjonal forskrift om vilkårsparkering blir endret fra 1.1.2017. I Rådmannens forslag til vedtak punkt 3 foreslås det betalingsfritak for el- og hydrogenbiler på avgiftsbelagte kommunale parkeringsplasser fra 1. januar 2017. Spørsmål om betalingsfritak tas opp til ny vurdering i 2018. Da bør også hybridbiler komme med. Og at det besluttes delvis betalingsfritak for alle disse tre kjøretøygruppene. Nå må det bli slutt på at vi andre som kjører bensin- og dieselbiler fortsatt skal subsidiere alle som kjører elbil. Folk vil kjøre disse type biler, bensin og diesel, i mange, mange år fremover. Her i Norge har vi også en lang og kald vinter som kan være meget krevende for elbiler. Batteriene blir påvirket sterkt ved lave temperaturer. Det bidrar til betydelig redusert rekkevidde. Tommelfingerregelen er en halvering av rekkevidde varierende fra elbil til elbil. Ifølge det tyske bladet Autobild ble rekkevidden under vinterforholdet innskrenket med mellom 60-70% i forhold til produsentenes opplysninger. Veihjelpen har fått mye mer å gjøre i vinterstid etter at elbilene kom. Videre er CO2-utslippet som stammer fra produksjon av elbiler omtrent det dobbelte av vanlig bil, hovedsakelig på grunn av produksjon av batterier. Elektriske biler kan også føre til større klimautslipp enn både bensin- og dieselbiler, avhengig av hvor elektrisiteten og hvordan den produseres. Norge importerer mye kraft fra fossil brensel. Hvorfor? Hydrogen har jeg mye mer for. Det er helt klart, det kommer. Men dessverre er bilene her i dag altfor dyre. Jeg mener at alle biler unntatt type drivstoff, altså uansett type drivstoff, bør ha lik parkeringsavgift på de kommunale avgiftsbelagte parkeringsplassene. Takk. Neste taler er Marianne Ribe-Moen, deretter Morten Skauge Høyre. Ribe-Moen, Arbeiderpartiet. Takk, ordfører. Arbeiderpartiet vil støtte innstillingen om at elbiler og nullutslippsbiler, altså elbiler og hydrogenbiler, fritas for avgift på kommunale plasser. Vi tror det er viktig å videreføre insentivene for elbiler. Elbilene fortsatt er dyrere i det lange løp enn en vanlig bensinbil. Skal vi få flere til å gå over på elbiler, så er vi nødt til å opprettholde disse insentivene en stund til. Vi trenger elbiler. Vi trenger elbiler i persontrafikken, i varehandelen, særlig småvarehandelen. Og den begynner å komme i busser og kollektivtransporten. Skal vi nå klimamålene våre, så må vi få nullutslippskjøretøy. Vi må slutte å bruke bensin og diesel. Klimapanels rapport er jo veldig tydelig på den overgangen vi har behov for her. Så har jeg lyst til å arrestere litt siste taler når det gjelder erfaring med hvordan elbilen fungerer om vinteren. Jeg har kjørt elbil i 5 år. Det er samme uttrykk som «det finnes ikke dårlig vær, det finnes bare dårlig klær». Har man nok klær på seg, så holder man fint varmen inn i en elbil. Og rekkevidden pleier å holde, fordi kjøreturene det helt vanlige mennesker gjør i sitt daglige virke. Og de fungerer godt. At veitrafikken, eller disse her NAF og sånn, har fått mer oppgave med elbiler, kanskje for det har blitt mange av dem. Men de er driftsikre, de er meget gode biler, fine på vindføre. Man kjører selvfølgelig piggfritt, men kulde er ikke noe problem. Takk. Morten Skauge Høyre, deretter Ingar Sagedal Bie, Miljøpartiet De Grønne. Men først Skauge Høyre. Ja, ordfører, dette her, det er en skikkelig glad sak. Her er det to bra ting. Det ene, det er at fra 1. januar så får kommunen ansvar for å bestemme om elbiler og hydrogenbiler kan parkere gratis eller ikke. Mer kommunalt selvstyre, det er veldig bra, det liker vi i Høyre. Det var den ene gode nyheten, og den andre er jo rådmannens forslag om å gjøre det gratis for el og hydrogen på kommunale plasser. Det støtter Høyre helhjertet opp under, og begrunnelsen for det er jo at her har jo vi fått et virkemiddel for å være med og få til en utskifting av bilparken i en grønnere retning.
Og så nevnte ordføreren at det ble åpnet en ny hydrogenstasjon i Bærum i går, og det var en stor begivenhet. Og så er det en annen stor begivenhet som er rett rundt hjørnet, og det er at nå er vi bare et par hundre biler unna å passere elbil 100.000 i Norge. Og det vil jeg si en enda større begivenhet enn hydrogenstasjonen på Kjørbo. Og det er jo et resultat av en villet politikk fra regjeringens side. Regjeringen har ført en avgiftspolitikk som har gjort det attraktivt å skifte ut bilparken i en grønn retning. Og det er derfor Asker er den kommunen i Norge med flest elbiler i forhold til antall innbyggere, og Bærum er nummer to. Og det kan vi være litt stolte av. Dette er et viktig bidrag til det grønne skiftet. Bærum er med på det, og gjennom å også legge til rette for at elbiler og hydrogenbiler kan parkere gratis på kommunale plasser, så bruker vi et av våre tilgjengelige virkemidler til å gi ytterligere et insentiv til å kjøpe elbil. Og det er bare å løpe og kjøpe, for da kan man bli nummer 100.000. Det vil jo være litt stas. Og så vil jeg bare nevne en ting til, og det er at i løpet av våren 2017 så har rådmannen varslet at det vil komme en sak med en gjennomgang av parkeringsregime i Bærum. Det er nødvendig, fordi at det har noen implikasjoner, dette med at elbiler kan parkere gratis hele dagen på kommunale plasser. Vi er også avhengig av å få sirkulasjon på parkeringsplassene våre, særlig i Sandvika og senterområdene våre. Så dette må vi ta en gjennomgang av. Vi må få et parkeringsregime som er enkelt å forstå, oversiktlig og forutsigbart. Men dette er gode nyheter. For det er Ingar Sagedal Bie, Miljøpartiet De Grønne. Sævareid gjør seg klar. Takk, ordfører. Det var jo moro å høre om så mye begivenheter. Jeg har hengt meg opp i en begivenhet til, som jeg synes er faktisk enda større enn hydrogenstasjonen, selv om det er flott da. Som sier noe om at dette lille landet, som det er så mange som snakker, det spiller ikke så stor rolle hva vi gjør her i Norge. Vi er så små. Men vi blir lagt merke til. For toppledelsen i Volkswagen har nettopp vært i Norge for å se på norsk politikk på dette området. Hvorfor går skiftet såpass raskt i Norge sammenlignet med mange andre land? Og derfor kom de hit. Og det er, når man skal gjøre omveltninger, så er det umulig å få til rettferdighet på alle måter. Man må gjøre noen grep for å lokke til dette her skiftet. Nå har ikke jeg blitt lokket til å kjøpe elbil enda, men jeg følger en del med. Så når jeg synes min bensinbil er blitt gammel nok, så gleder jeg meg til å kjøpe. Og jeg tror heller ikke det er noe stort problem med vinteren. For det som skjer, det hører kanskje ikke inne her i denne salen, men det som skjer er at man begynner å legge inn varmeelementer i batteriet, så vinteren er et mindre og mindre problem for elbil og rekkevidden. Men vi må slutte å være så fryktelig opptatt av den der millimeterrettferdigheten når vi skal få til dette her skiftet. Takk. For det der er det Sævareid, SV, deretter Lille Olsen, Venstre. Takk, ordfører. Jeg skal være stor i dag og være enig med representanten Bråten i en ting. Jeg også tror at det er hydrogen som er fremtiden. Men ordfører, det er sånn, og dette her er jo nå veldig tydelig, synlig i Norge, hvordan man kan påvirke endringer, hvordan man kan få folk til å endre adferd gjennom avgifter. Gjennom avgifter så har vi klart å få da nesten 100.000 elbiler, det vil si ganske så stor reduksjon i antall fossile biler. Og det er viktig. Det er viktig, og der burde selvfølgelig regjeringen, i likhet kanskje med den forrige regjeringen, gjøre et virkelig nytt stykke arbeid i forhold til hydrogen, for der har vel egentlig både denne og den forrige regjeringen mer eller mindre satt kjepper i hjulene for å i hvert fall ikke bidra til at det skulle bli en hydrogenløsning. Men det er jo sånn at når vi gjør noe dyrere og når vi gjør noe annet billigere, så endrer vi folks adferd. Selvfølgelig må vi i en overgangsfase si at el og hydrogen, som da ikke forurenser, de er selvfølgelig plasskrevende, så en eller annen gang når alle kjører det, så må nok de betale avgift også. Men de utgjør et mindre samfunnsproblem enn den fossile bilen. Selvfølgelig skal vi la de parkere gratis.
det kan hende at vi burde komme til et punkt hvor vi sier at så og så mange av plassene forbeholdt el og hydrogen. Det godt mulig, fordi det kan jo selvfølgelig bli døgnkontinuerlig, I hvert fall veldig langvarig parkering, hvilket vil bli et plassproblem, så man kan gjøre sånne ting. Men ordfører, jeg vil jo si at når vi først gjør A, så burde vi jo egentlig dratt med oss hele alfabetet og si det at da får vi sannelig også øke parkeringsavgiften til fossilbiler, jamfør da klimapanelet som dette kommunestyret selv har satt ned. Og jeg skal da ikke trekke inn den avgiften vi snakket om for et lite øyeblikk siden. Takk. Da det Lille Olsen, Venstre, deretter Terje Hegge, Høyre. Takk, ordfører. Jeg blir oppgitt når folk ikke skjønner alvoret I det problemet denne saken har sitt utspring I. Og man prøver å finne unnskyldninger for å slippe noen enkle tiltak som noen kan få en liten fordel av. Vi kan ikke fortsette å pumpe olje, grave køl og tut og kjør. Verden tåler det ikke. Det viktig med intensiver, det viktig med overgang, det viktig med teknologiutvikling. Så hadde jeg ikke tenkt å ta en diskusjon om de forskjellige energibærerne her, men jeg mener det nok undersøkelser som viser at I livsløpet så en elbil mer miljøvennlig enn en dieselbil, uansett om den elen den går på produsert av kull eller hva den produsert av. Men nå det selvsagt slik at en elbil den bruker også energi. Den bidrar også til forurensning, og den bruker også til å forbruke areal. Og på sikt så må vi selvsagt også ha parkeringsavgifter og prøve å få mye av trafikken som elbilene står for over på kollektiv og gange. Og det skal vi evaluere etter hvert. Men vi synes også det for tidlig å evaluere det I 2018, så derfor så har vi gått inn for det forslaget som ligger I innstillingen nå. Takk. Takk. Da det Terje Hegge, Høyre, deretter Ida Omme Pedersen, FRP. Takk, ordfører. Jeg trodde egentlig det her handlet om elbilen skal få parkere gratis eller ikke, men så handlet det om egentlig om bevaring av kloden. Og ingenting saker for liten til å snakke om å bevare kloden. Så det bra. Jeg har lest en gang en bok, jeg har lest den flere ganger, som heter en bok av Adam Smith, som heter Nasjonens velstand. Det synes jeg flere bør lese, der han bruker et begrep om markedets usynlige hånd, som løser de fleste problemer. Og det har det også gjort, men ikke alltid. Og av og til så kan man bruke begrepet Bærum kommunes synlige hånd. Og det dette et eksempel på, dette Bærums synlige hånd. Vi tar grep og bruker det verktøyet vi har mulighet til å bruke, og det å gi elbilen gratis parkering på kommunale plasser. Det eneste fornuft å gjøre alt annet jeg helt uenig I, med følgende begrunnelse. Jeg ser jo ingen, det bare å stille seg bak en dieselbil. Har det ikke bra da, vet du. Du blir fort litt dårlig. Og det et enkelt eksempel, så kan man dra det opp I global sammenheng. Men vi må bli kvitt fossilt drivstoff. Og det vi på vei til å få til. Regjeringen har ambisjøs klimamål om at bilparken skal være fossilfri I 2025. Derfor så jo dette, jeg enig med representanten Brotten, dette et midlertidig tiltak, inntil vi har fått andre løsninger på plass. Så det noen som snakker om at de sliter med å komme over Hardangervidda. Ja, det kommer vi fortsatt til å gjøre. Av og til så snør det I Norge, om det elbil eller dieselbil. Men på sikt så tror jeg faktisk du kommer lettere over Hardangervidda med en elbil. Du ser, teknologien går jo I rasende fart. Jeg kjøpte min første elbil, en Citroën Saxo I 1997. Den kjørt ned I tunnelene, og så måtte den nesten dyttes opp. Den hadde snitthastigheten, eller hadde hastighet på 12,5 km I timen da jeg kom på toppen. Det en betydelig kø bak. Nå har jeg Nissan Leaf.
Det går så det griner. Den sier at den har 150 hester og en rekkevidde på 20. Men de har gode markedsførere, så jeg helt enig om at realiteten halvparten. Men det betyr det går fremover. Nå lanseret Tesla går 100 mil på en lading. Du får ladestasjoner med hurtigladestasjoner over hele Norge, hydrogen, og det, du har også noe hybrid, og da i betydningen hybrid på hydrogen og el. Teknologien går i rasende fart fremover. Og til slutt, om ikke alt for lenge, så betaler også elbilene på offentlige parkeringsplasser, fordi det eneste fornuftige å gjøre, fordi at andre biler finnes ikke. Takk. Takk for det. Da det Iramo Pedersen, FAP. Og deretter Larsen. Takk, ordfører. Jeg kan faktisk ikke la være, for jeg er nødt til å kommentere representanten Hegge sin entusiastiske beskrivelse av hvordan elbilene skal få kjøre over Hardangervidda. For jeg har kjørt over Hardangervidda, jeg har kjørt over Haukelefjell, og også stått i kolonnekjøring over Strynefjellet. Og jeg tenker det at når man da opplever at mange av disse fjellovergangene faktisk nødt til å ha kolonnekjøring på store deler av vinterhalvåret, så ser jeg nå for meg at man nødt til å ha hurtigladestasjoner rett før man skal begynne på kolonnekjøringen. For jeg tror ikke elbilene takler å stå og vente på å kunne kjøre kolonne både 7, 8 og 9 timer, som tilfelle mange steder. Så var det også da representanten Skauge som fikk meg til å ønske å kommentere denne saken, fordi jeg hørte på representanten Skauge sitt gladinnlegg om forholdet i denne saken. Og jeg hørte også debatten i MIK da denne saken var oppe i det utvalget. Og da oppfattet jeg at flere representanter i MIK stilte en rekke spørsmål om hvordan man håndterer parkeringspolitikken i forhold til elbiler og i forhold til da, de ulike alternativene. Og konklusjonen i MIK var egentlig at det var så mange spørsmål og så mange ulike utfordringer og muligheter for alternativer at rådmannen kommer tilbake med en sak i 2017 som viser en utredning på flere av de problemstillingene som jeg synes at representanten i MIK beskrev veldig godt i det utvalgsmøtet. Og rådmannen skriver blant annet i saken i kveld at parkeringsautomatene i kommunen ikke kan differensiere på pris. Så vi har egentlig da to alternativer. Det ene er å si at el- og hydrogenbiler får stå gratis, eller at de må betale det samme som alle andre biler, fordi man har ikke en differensieringsmulighet. Og det var jo også noe av det man diskuterte i MIK, om en ny sak kan vise de ulike alternativene. Det ble også diskutert at hva er egentlig reglene for elbiler når de parkerer på en plass hvor det står «Her kan du kun stå maks en time». Kan en elbil stå lenger enn en time fordi den står gratis? Det er også en vesentlig diskusjon. Så derfor, med en baktank, altså med at vi hørte alle de gode innleggene i MIK, så vil Fremskrittspartiet i kveld støtte innstillingen, men vi ser også frem til den nye saken som er meldt at kommer, og vil da diskutere de ulike alternativene som kommer da, og eventuelt fremme også egne forslag i den saken. Takk. Takk for det. Da det Morten Larsen, Høyre, og deretter Skauge. Takk, ordfører. Jeg var på konferanse i dag, Zero-konferanse. Og der var det snakk om elbiler. Det var en meget oppgående amerikaner der, som var samfunnsforsker, sammen med en masse prominente personer. Og hans innlegg synes jeg var interessant. Han sa at han så helt klare tegn på at elbiler kom til å bli billigere og billigere og billigere, og mer populære. Og likeledes, altså fossilt drivstoff, mer og mer upopulært. Det kommer til å ikke være noe å satse på i fremtiden, enkelt sagt. Og det jo gode nyheter for oss som miljøopptatt. Men det har noen konsekvenser. Jeg støtter formannskapets innstilling til vedtak her i kveld. Men mitt inntrykk er at folk lar elbilene stå så lenge de vil. Det blir feil. Noen bruker til og med Sandvika sentrum som innfartsparkering for å ta toget til byen. Det blir ikke bra. Og det blir et problem når det blir mange elbiler etter hvert. De kommer inn som en liten tsunami. Nå som det etter min mening har blitt mye bedre merking og gjort en del friseringer av Sandvika sentrum, så det blitt mye mer liv der. Det viser at det skal ikke så mye til for å skape liv i Sandvika.
Men ulempen at det står biler der støtt, så vi må sørge for at elbilene får en tidsbegrensning, og det står jo klart skiltet at det maks en time. Så jeg ser frem til rådmannens utredning på vårparten, slik at vi får dette satt skikkelig på kartet. Alle elbiler har en sånn lapp i ruta hvor du forteller hvor lenge du har tenkt å stå der, og hvis ikke den riktig innstilt, så bør det vanke bøter. Det mitt syn. Men så en ting til. Det må være ganske flaut for en venstremann å stå her på talerstolen og si at han kjører en tung og stor dieselbil. Da kan jeg si at å være enig med de som sier at hydrogen fremtiden ved siden av elbil. For hydrogen jo egentlig en elbil det også. Og det finnes store, romslige og høyreiste hydrogenbiler til salgs i dag. Takk. Det Skauge Høyre, deretter Ribe Moen Arbeiderpartiet. Ja, ordfører, noen av de innleggene som har vært holdt nå illustrerer behovet for å få en sak fra rådmannen på dette til våren, fordi det åpenbart litt forvirring knyttet til hvilke regler som gjelder for hvilke biler. Men bare for å svare helt konkret på spørsmålet fra Ida Ome Pedersen, så er svaret at tidsbegrensning på parkeringsplasser gjelder for alle biler, uansett hva slags energikilde de måtte ha. Så det betyr at hvis det står en tidsbegrensning på en time eller to timer på en parkeringsplass, så kan man ikke sette fra seg elbilen sin og reise på jobb. I hvert fall ikke hvis man ikke har en veldig kort arbeidsdag da. Men dette er det behov for å rydde litt opp i, og det er jo for eksempel sånn at på de plassene som er under E18 utenfor rådhuset, så kan man sette fra seg elbilen hele dagen. Og det kan jo bety at det blir en innfartsparkering for elbiler, og det er jo ikke formålet med de parkeringsplassene. Et annet eksempel på det samme, det er de parkeringsplassene som er bak Bekkestua bibliotek. Der er det heller ingen tidsbegrensning, og det betyr at i teorien så kan man jo kjøre elbilen sin og parkere den der og ta T-banen til jobb, og det er heller ikke formålet med de plassene, og derfor så er det behov for en opprydning. Vi må få et regelverk som tjener formålet sitt, som enkelt å forstå og som forutsigbart. Takk for det. Da har vi hatt en livaktig meningsutveksling på denne saken. I tre punkter er vår innstilling fra formannskapet. Jeg har ikke hørt noen kommet med noen endringer. Betyr det at man slutter seg til alle tre punktene? Ja, enstemmig. Nei? Ok, da tar vi punktvis votering. Punkt 1, er det noen som stemmer imot? Punkt 2, er det noen som stemmer imot? Punkt 3, er det noen som stemmer imot? Mot en stemme. Rødt. Så har vi en interessant og gledelig sak også i dag når det gjelder sykefraværsarbeidet. Her er det en god utvikling nå, og tallene og prosentene går ned. Dette har det vært arbeidet med. Sak 111, strategier og tiltak i sykefraværsarbeidet. Status første halvår 2016. Jeg er ordet fritt til saken. Kari Seljelid først, deretter Wenche Steen, så se hva det er. Seljelid, Arbeiderpartiet, vær så god. Ja, ordfører, Arbeiderpartiet synes det gledelig at sykefraværet har gått ned. Nå det riktig nok mange måneder siden første halvår. Men da det viktig å følge gode strategier og arbeidsmåter slik at fortsatt positiv utvikling kan skje. Å ha fokus på helsefremmende arbeidsplasser må være selvsagt for en kommune som Bærum, som satser på god kvalitet. Helsefremmende arbeidsplasser innvirker på om folk holder seg friske. Ikke får plager som hindrer arbeidsutførelse. Mange lider allergier, og da det å redusere problemene viktig. Godt renhold, god luft er faktorer som påvirker. Trivsel på arbeidsplassen vil alltid være innvirkende for arbeidsglede, innsats, humor og mulig sykefravær. Et godt arbeidsmiljø handler ikke bare om fysisk arbeidsmiljø, men også relasjoner mellom arbeidstakere, mellom arbeidstaker og leder og mellom leder og arbeidstakeren. Alle vil føle seg sett, verdsatt, vite at jobben man gjør viktig,
at man blir verdsatt som menneske, at man blir verdsatt som arbeidstaker. Det er viktig at du kommer på jobb, kanskje selv om du føler deg noe uvel. Trygghet for at man kan si hva man mener er vesentlig. At man kan komme med forslag til forbedringer, at det er høyde for diskusjoner. Men ikke minst lederens signaler om at du er viktig for oss. Man må bli møtt med tillit og gis ansvar innenfor de rammer som passer stillingen. Man må kunne jobbe selvstendig når det kreves, i team når det passer. Og er det krevende jobb der andre er veldig avhengig av at det du gjør er helt riktig, som for eksempel medisinutdeling, så er det viktig med rutiner som sjekker riktighet. Man ser i runde med omorganisering og nedbemanning, noe som legger press og stress på alle, så vil mange virke stille på jobb, selv om de kanskje presser seg, mer enn de bør av helsemessige grunner. Det er noe lederne må være oppmerksom på, da man er redd for å miste jobben. I strategien er det pekt på leders store ansvar for sykefraværsoppfølging. Det er bra. Det er krevende å være leder. Det er mye de skal følge opp og passe på, men de må også gi arbeidstakerne sine nødvendig oppfølging, sørge for nødvendig opplæring, ta dem på alvor. At lederne nå virkelig igjen, og dette har vært mange runder på, men nå virkelig satt i system, obligatorisk lederopplæring innen HMS er bra. Og her har det vært mange kurs, men det at man nå virkelig gjør det obligatorisk er kjempeviktig. Kommunen er en IA-bedrift, og her ligger det klare føringer for oppfølging av ansatte ved sykefravær, både korttidsfravær og da særlig tiltakene med langtidsfravær. Det er krevende til å satse på dialog, oppmerksomhet, tålmodighet, men også det lille press som skal til at det er viktig at du kommer tilbake til oss. Det settes fokus på bedriftshelsetjenesten, ordfører. Jeg vil anta at man kan kjøpe tjenester ved behov, som særlig leder, legeoppfølging, psykologhjelp med videre for de som særlig trenger dette, uten at man kanskje trenger å ansette disse selv. I hvert fall så ønsker vi lykke til videre med dette arbeidet, og ser frem til neste halvårsrapport, og håper den går i samme retning. Takk. Takk. Da var det Wenche Steen, Venstre, og deretter Sævareid, SV. Takk, ordfører. Ja, dette var en hyggelig sak. Og gratulerer til rådmannen som har jobbet godt med å få ned sykefraværstallene. Det er satt realistiske mål, og det har vært god opplæring av personalledere, og det er det som skal til, kanskje. Tett oppfølging er nøkkelen for å lykkes. I tillegg så er det gjort også strukturelle grep, opplæring fra NAV, NAV Arbeidslivssenter, og kurser og så videre, og det er bra. Sykefraværstallene fra kommunen som helhet, kan jeg fortelle forsamlingen, kommer i desember. Det har ikke vært tilgjengelig siden tredje kvartal 2014, på grunn av SSB som ikke har klart å få ut tallene. Det er greit å kunne følge med også litt på landsbasis og ned på kommunene. Men i hvert fall så har sykefraværstallene gått ned i kommunen. Og man skal ikke heller underslå at NAV Bærum har også gjort en skikkelig innsats i forhold til sykefraværsoppfølging, og den tidlige innkallingen på dialogmøte 2 håper og tror jeg har hatt en virkning. Så da får vi se da i desember hvordan sykefraværstallene ser ut for hele kommunen. Takk. Takk. Da er det Sævareid, deretter Rødtnes. Ordfører, på en måte så kan vi dele inn sykefraværet i to grunnleggende grupper. Det ene er det nødvendige sykefraværet, som på mange måter kan ses på som en særdeles gunstig form, og det andre er det unødvendige sykefraværet. Og det er det unødvendige sykefraværet vi er nødt til å prøve å få redusert. Det nødvendige sykefraværet kan vi veldig enkelt redusere, ordfører. Det er bare å sørge for å ansette menn uten barn og som ikke sykler Birken, som er mellom 40 og 50 år, for de er nesten aldri syke. Da får vi redusert sykefraværet. Jo lavere arbeidsledighet vi har, jo høyere sykefravær blir det, fordi at de som har høyt sykefravær, de som har skrantende helse, veldig ofte er de første som blir skjøvet inn, nei, ut, og de siste som blir tatt inn i arbeidslivet. Men SV mener at det å tilrettelegge arbeidsplassene på en måte som gjør at det unødvendige sykefraværet kan reduseres, er viktig. Det er viktig at vi har noen som kan
komme inn fra utsiden av selve denne lokale arbeidsplassen, se på både det fysiske og psykiske miljøet på denne arbeidsplassen, for å se om det mulig å få bedringer I arbeidsforholdet, slik at sykefraværet kan gå ned. SV vil derfor legge fram følgende forslag. Rådmannen bes fremme en sak om styrking av kommunens bedriftshelsetjeneste. Bedriftshelsetjenestene skal ha en forebyggende og tilretteleggende funksjon med mål om å redusere det unødvendige sykefraværet. Bedriftshelsetjenesten skal ikke være en erstatning for fastlegene, altså ikke normal helsetjeneste, men å tilrettelegge for bedre arbeidsmiljø, fysisk og psykisk. Forslaget ligger inne på nettet, så det bare å ta det ut på der hvor saken står. Takk. Det Rødtnes Høyre. Ordfører, jeg vil gjerne begynne med å gi honnør til administrasjonen og rådmannen for det arbeidet som ligger bak disse klare forbedringene når det gjelder sykefravær, for det klart at dette kommer jo ikke av seg selv. Det jo åpenbart et stykke arbeid som ligger bak. Det klart at sesongvariasjonen knyttet til sykefravær, det sånn vil det jo alltid være, men trenden går I riktig retning, og det veldig positivt. Det jo slik at sykefravær skaper jo belastninger for de som ikke syke også. Så det klart at jo lavere sykefravær man har, jo mindre belastning blir det på det omkringliggende arbeidsmiljøet også. Så det en ytterligere bonus som taler for dette. Så jeg har lyst til å gi honnør til rådmannen, og så gi trykk for at vi jo ikke helt I mål ennå. Jeg klar over at det vil være et nødvendig sykefravær, men jeg tror fortsatt at Bærum kommune har et potensiale. Så vil oppfordre til at man gjør et stykke arbeid, på en måte ikke nå konstaterer at man har nådd det optimale nivået, for det tror jeg ikke helt man har. Men det klart at det går I riktig retning. Og det frigjør jo også ganske mye midler som kommunen da kan bruke til andre kommunale formål enn å utbetale sykelønn til folk som ikke på jobb. Så det mange gode grunner til dette. Når det gjelder det spørsmålet som representanten Sevareid tok opp, så fikk jo utvalg for samarbeid en ganske god redegjørelse fra rådmannen knyttet til bedriftshelsetjenesten, og det kunne jo vært greit om kommunestyret fikk omtrent det samme, siden nå forslaget kommer om å skulle styrke bedriftshelsetjenesten økonomisk. Jeg formoder at det kommer også når vi skal behandle handlingsprogrammet. Så I den forbindelse så tror jeg, hvis ikke rådmannen beredt til å gi det nå, det jeg ikke sikker på om, siden HR-direktøren ikke her, om man I stand til å gi det direkte, om man får anledning til å komme tilbake til dette spørsmålet, for det vil jo helt sikkert dukke opp I det neste kommunestyremøtet uansett. For jeg opplevde at rådmannen ga et godt svar på dette knyttet til bedriftshelsetjeneste I utvalg for samarbeid. Jeg tror kommunestyret også vil ha glede av å høre akkurat det samme. Takk. Takk for det. Da har vi ingen flere inntegnede. Da har vi innstillingen I to punkter. Det noen som stemmer imot de to punktene? Det det ikke, enstemmig. Og så det altså et forslag da fra Sevareid. Og da har det kommet også en henstilling om at vi først får en orientering. Da bare jeg spørre, det andre da som støtter SV på sitt forslag om en egen sak først? Det det. De har fått rødt og SVs stemmer. Men likevel så kan kommunestyret få en orientering om denne problemstillingen. Takk for det. Da går vi videre. Sak 112. Bærum kommunale pensjonskasse. Vurdering av egenkapitalen. Samt den økonomiske utviklingen. Det en innstilling fra formannskapet I to punkter. Det handler om nye regler og pensjonsforpliktelser som skal verdsettes til markedsrente. Jeg oppmerksom på at absolutt vår pensjonskasse en egen institusjon, så ikke vi blander rollene her. Men likevel, det betyr at det kan bli aktuelt å styrke pensjonskassens egenkapital. Nye Solvens II-regler. Det noen som ønsker ord til denne saken? Det det ikke. Jo, det det. Arnulf Myklebust, KrF, vær så god.
Takk, ordfører. Takker for en god redegjørelse fra rådmannen. Det er alltid jo krevende å starte opp et nytt foretak. Og en kapitalavkastning på 0,64% er ikke det store, selv i disse dårlige rentetidene. Når en vet at en får bedre avkastning på lønnskontoen i KLP. Jeg har lest grundig gjennom notatet fra AON, og på side 10 ser vi summen sammenlignet med KLP og Bærum kommunale pensjonskasse. Og her, ordfører, er det noe som ikke jeg får til å stemme, fordi arbeidstakernes andel på 2% ikke er trekt ifra. Og da vil summen bli 2% lavere, og dermed 2% mindre å betale arbeidsgiveravgift på. Jeg spør ordfører om min påstand er riktig med de 2%. Egenkapitalinnskudd må være svært god butikk for Bærum kommune. Skyter en inn 21 millioner, slipper kommunen å betale 14,1% arbeidsgiveravgift, og det vil si at den får en rentefot på 14,1%. Og da er vi oppe i avkastning på det beløpet som vi rundt 1990 måtte betale i lånerente til pensjonskassen. I disse budsjetttider er 3 millioner mange kroner, ordfører. Takk for det. Dette er jo et typisk spørsmål som jeg er sikker på at med litt tid og litt i forkant så kunne det vært gitt et utfyllende svar, men vi får lov til, og rådmannen sier også nå, for å komme tilbake med dette svaret. Men det hindrer jo ikke å kunne vedta den innstillingen som man har fra formannskapet. Er det andre som ønsker ordet? Det er det ikke. Da tar jeg det som enstemmig tilslutning til de to punktene. Og så er det referatsaker som vi får til orientering, og det er en protokoll fra møtet i Asker og Bærum vannverk. Da har brannvesen, unnskyld, det er det andre gang jeg sier feil i dag. Da er det ingen andre saker. Det betyr at møtet er hevet. Jeg ønsker alle vel hjem.